treningen etter koronaen stod i kunstner og samme jentene til nå? Kjekt. Blir litt annerledes. Vi får prøvd i heltiden den sosiale biten, kjekt å samle oss dette. Viser vel egentlig samfunnet i dag viktig enn det. Fotball egentlig er selv hva lite han betyr i dag, da, men sånn, her lokalt så blir det jo utrolig hva det biter sammen med den sosiale biten. Da. Men treningsmessig så var det utrolig kjekt. Da. De har fått kjørt på med hurtighetstrening, de har fått ja, litt basis og avslutning og intervaller ikke minst. Så det er moro. Nei, vi har jo fulgt deg som vi må med 2 meter og har ikke lov å bort i ballen med hender og alt, heading og alt. Så vi har, det blir litt sånne grupper på 4-4, stasjoner, x antall minutter på kår. Det er noe som sagt går på hurtighet, noe går på basis, noe på avslutning og innlegg. Ja, vi har lagt opp til, vi må respektere det. Da får vi gode øvelser likevel, så det blir bra. Nei, de har nå fått, de har ikke fått noen fele ordre om hva de skal gjøre, men de har fått heimeleks, jeg vil ta heimen, men ja, de har fått hva de må jobbe med, det er jo utholdenhet, det har de fått, men ikke noen heimeleks, men det er helt tydelig å si på den økte med kjørt, det har jo vært mye kort intervaller, likt, og intervallene på slutten med 15-15, så sier jo at de har noe helt tydelig jobbet hjemme, det er kjekt å se. Takk for det.